Det søndag, så da tenker jeg at jeg må ut og spraye litt. Og så det jo Pride Month. Det Pride Month, jeg må ut og spraye litt. Nå har jeg lastet opp videoen fra i går. Hvordan er det jeg ligger egentlig? Nå har jeg lastet opp videoen fra i går kveld. Det var egentlig en natt, det ble ganske sent i natt. Men jeg lastet den opp på YouTube. Så jeg så jo, sånn, egentlig, det i hvert fall tre ganger da. Jeg ser noen filmen i Adobe-programmet før jeg eksporterer. Så eksporterer jeg filmen, da ser jeg den på nytt for å sjekke at eksporteringen har gått bra. Og så laster jeg den opp på YouTube, og da ser jeg den enda en gang. Så jeg sitter og ser på klippen nå, mens jeg tar en kaffe. Jeg har vært nede og spist frokost, det var bra. Ja, jeg skal se ferdig filmen, og så tar jeg bare og kommer meg i gårde. Jeg har litt jeg har lyst til å gjøre i dag også. Og nå ser jeg jo det at trenden viser jo som vanlig at jeg bruker lengre tid på ting enn det jeg tror jeg skal gjøre. Det er jo ikke noe nytt, men det bare på en måte nok en bekreftelse på akkurat det. Jeg skal ikke liksom drømme å... Jeg tror ikke jeg skal liksom drømme å drøye den for lenge på hotellrommet før jeg stikker. Men litt kaffe og YouTube må vi jo unne oss. Rett foran meg der borte så det et høyt fjell. Det fjellet heter Tron, eller Tronfjellet, Tronsfjellet. Det går en bilvei helt opp på toppen av det fjellet. Det Norges nest høyeste bilvei. Jeg vet ikke hva den høyeste men den sikkert kjempehøy, fordi det der ganske høyt oppe. Jeg tror jeg 1600 meter eller noe annet. Jeg skal opp dit nå. Det første stopp for dagen. Tron. Parkere bilen for å bare gå litt. Jeg ikke på toppen av fjellene, men det var så sinnssykt fint her. Den lille veien som jeg går på nå, den uten å kødde, sånn som den veien jeg begynte å kjøre bilen på i går. Sånn her. Helt idiotisk. Jeg satt og tenkte på det i sted, hvor dum jeg hadde følt meg i en situasjon der jeg måtte ha blitt liksom berget ut med meg og bilen til fatteren. Ut fra skaven her, jeg skal bare kjøre her, ja. En mil, den veien jeg skulle kjøre på i går, var en mil lang. En mil på sånn her vei, det ikke vei, det sti, krøttersti. Jeg vet ikke hva det der for en gang, ass, men det sjukt kult. Jeg tenkte at det kom til å være kult, men jeg visste ikke at det skulle være så sjukt fint her, liksom. Så da blir det å kjøre ned igjen. Altså, pappa, hvis jeg har ødelagt bilen din når du får den tilbake, så må jeg bare kjøpe den eller noe, et eller annet. Fordi det... Jeg kjører jo bare på liksom drittveier. Det ikke at det drittveier opp hit, det veldig bra... Oi! Det jo veldig bra vei til å være opp på et fjell på 1600 meter pluss, men det jo ikke optimal vei å kjøre på sånn generelt. Sigurd. Josef. Hei. Har fått litt medfart den bilen her, så jeg må kjøre den til en vask. Det jeg skal nå, det at jeg skal gå i fjellet for å finne et gammelt flyvrak. Det er ganske kjent flyvrak egentlig, sånn gammelt Junkerju. Det et flyvrak som styrte ut her oppe midt under krigen. Jeg har hatt lyst til å se vraket ganske lenge egentlig, bare fordi det historie og spennende. Og står det på nettet at det en 4 timers lang tur.
Jeg håper at jeg bruker litt mindre enn 4 timer. Klokka snart 4:30 allerede, så det liksom egentlig litt sent. Jeg skal bo på Skjerdingen Høyfjellshotell. Jeg tenkte at det står egentlig mellom å sitte på Høyfjellshotell og tvinne tommeltotter, eller å bare ta den her. Planen var jo å ta det i morgen. Hvis jeg tar det nå, så kan jeg gjøre noe annet gøy i morgen. Så det egentlig tanken da. Så det jo fint vær, og man kan jo ikke garantere for fint vær. Så her, nå går vi og så finner vi det flyvraket, og så har man gjort det. Da var det greit liksom. Der man parkerer, den ganske sånn rett frem, ass, egentlig. Og greia at jeg tror kanskje jeg ser flyet nå. Det altså enten, det kan være en stein eller noe annet også, men det noe som stikker opp der borte. Det så mange som lurer på hvorfor influensere og youtuber alltid skal filme føttene sine. Kanskje det fordi at de sliter med å løfte blikket? Jeg har dårlig humor når jeg med folk, når jeg enda dårligere når jeg alene. Jo nærmere jeg kommer den der tingen der oppe, jo mer sikker på jeg at det der et flyvrak fra 1942. Det ikke en stein det der. Det utrolig kult. Det ikke kult at fly styrter og folk dæver. Dæva folk da det der styrta. Men det bare, men det utrolig kult å liksom kunne spasere over vidda i så fantastiske omgivelser, og så bare vandre rett inn i historieboka liksom. Det det som kult. Se på plansjen, Junker 52, forsvant fredag 30. oktober 1942. Det tok av fra Fornebu og skulle til Værnes. Og det var nedising og dårlig sikt som var grunnen trolig da, til at det krasjet. Ganske sprøtt å tenke på den dramatikken som foregikk her, da det flyet krasjet. Det flyet har krasjet. Det flyet har vært oppe i lufta, så har det krasjet der. Bare tenkt at det vraket av det flyet har ligget der i 80 år. Det sånn man ser på dokumentarer på TV, liksom. Nei, nå tar jeg meg en lefse. Fett. Stikker jeg ned igjen. Det ganske langt opp hit, ass. Det nesten en mil, mener jeg, at det sto på nettet. 80 kilometer eller sånt nå, å gå opp hit. Det et lite stykke. Men det verdt, ass. Life is brief. Don't let that get you down. Don't let that get you down. It's all gonna go away soon, but there ain't no's to you. Why are you so upset about it? Life is brief. Don't let that get you down. Don't let that get you down. It's all gonna go away soon, but there ain't no's to you. Da klokka 8:55. I gåtid så har jeg egentlig vært ganske effektiv, vil jeg påstå. Jeg håper at jeg bruker litt mindre enn 4 timer. Der bilen. Nå skal jeg kjøre til Skjerdingen Høyfjellshotell. Et problem at middagen der, den stengte, eller kjøkkenet da, stengte 8.
for det ringte jeg for hørt meg om. Så jeg får nok ikke noe mat. Det ikke Fodora her oppe. Jeg har jo en lefse igjen, lefse og snickers. Det sånn, hadde jeg vært med Egil nå, så hadde vi spist tre kebaber i dag. Altså, Egil hadde ordnet kebab her og nå. Jeg fikser ikke det. Skal ikke en 7-Eleven her oppe, vet du? En kebabshoppe. Det var sykt digg med en kebab nå. Jeg får ta det igjen i morgen. I morgen skal jeg til Lillehammer. Da kommer Mikael til Lillehammer. Jeg skal møte Mikael i Lillehammer, og vi skal spise kebab. Det det som skjer i morgen. Men ok, jeg får stikke til hotellet, zone ut litt. Så jeg må faen meg klippe video da gå ut. Det går jo ikke opp, det her logistikken. Jeg filmer for mye. Da sitter jeg på hotellrommet på Skjerdingen Hotel, og dette egentlig, det et sånn koselig sånn oldschool høyfjellshotell. Jeg må bare få si en ting om Skjerdingen høyfjellshotell. Da jeg, eller før jeg fant ut at jeg skulle gå den der flyvrakturen i dag eller i kveld, så ringte jeg hit og sa liksom, går det an at jeg sjekker inn litt sent, og hvor lenge er det middag, og det at du må sjekke inn sent, det var ikke noe stress, men middagen den var liksom ferdig klokken 8 da, så det skjønte jeg at det kommer ikke til å rekke, og tenkte at ja, jeg har jo en lefse, så jeg kan bare spise lefse. Men da jeg kom tilbake fra den her turen, jeg tror jeg var nede i resepsjonen med tingene mine cirka 9:30, og da sier hun som jobber her at har du spist? Nesten som om det var liksom en forelder liksom, som bare skal sjekke at du har fått mat liksom. Jeg sier at nei, jeg har jo ikke spist, jeg ringte ut i sted og var klar over at den middagen var ferdig 8 og sånn. Så sa hun at ja, men vi skal jo ordne det. Så lagde de to dritige karbonade sandwich et eller annet til meg. Det var døds nice. Så jeg bare synes det var en kul ting. Sånn tror jeg ikke du får oppleve på så veldig mange hoteller. Så takk for det. Da skal jo jeg prøve å klippe litt, satt på at jeg klarer å få ferdig et eller annet, så jeg kan få eksportert et eller annet, sånn at jeg kan få slettet filer, sånn at jeg kan ta klipp fra dette kameraet inn på dataen og frigjøre litt space. Det er jo helt dust, men det er sånn det er, så jeg får bare sette i gang. Klokka er jo 10:50 allerede. Det hadde vært digg hvis ikke det ble liksom klokka, ja, at det ble 3 i natt også. Da er det fredag, tror jeg. Ja, det er fredag nå. Men jeg har fått nå har jeg fått tømt dette kamera, faktisk. Og det er ganske kult, fordi nå sitter jeg her og ser liksom Norges, altså vlogg Norge del 2. Og det er gøy, for det er første gangen jeg egentlig får se litt sånn bits and pieces fra hele turen. Nå leser jeg sånn der. Ja, det er YouTube-hogget litt ned, så er vi plutselig på noen greier der, Trondheim, litt graffiti. Ja, det er gøy da. Plutselig har jeg liksom vært på veien i, hva blir det for noe da? Dette er femte dagen da, fire netter i hvert fall da. Og så går det liksom så i ett at jeg nesten ikke rekker å reflektere over de tingene som jeg har drevet med. Men derfor er det gøy å sitte og se på klippene her nå da. Bare, ja, shit, faen, jeg har gjort egentlig ganske mye forskjellige greier på de dagene her, frem til nå. Så planen i dag er jo å komme meg mot Lillehammer. Jeg skal møte Mikael i Lillehammer. Han kommer etter at han er ferdig på jobb, så han er vel oppe i sånn i, jeg tror han skulle være på plass sånn i 50, tror jeg. Så blir det egentlig bare å henge og slenge med han. Nå skal jeg i hvert fall pakke sammen tingene mine, hoppe i båten og seile over fjellet, over til Ringebu, og så fra Ringebu til Lillehammer. Og så blir dette her de neste dagene nå, det blir rett og slett bare altså tema for de neste tre dagene, da er det Lillehammer tema. Det er konseptet, rett og slett. Konseptet nå denne helgen er Lillehammer.
Hehehe